Jeg skal nå tipse PST om et mord. De har lyst til å ha hjelp fra oss, skjønner du. Så derfor så tenkte jeg at jeg skal hjelpe dem. Og her har de på hjemmesiden sin, som er facebook.com/PST-Norge, så har de oppgitt en e-post at de ønsker tips fra publikum. Så jeg skal gi dem et tips. Jeg skal gi dem et tips om et mord. Tips om et mord. Men siden dere er for dumme til å forstå konsekvensene og de bakenforliggende årsakene, så velger jeg å holde kjeft. I stedet for skal dere få et tips fra meg om gode kakeoppskrifter. Hvis jeg nå går på YouTube, så kan jeg finne en god kakeoppskrift til PST da. Reven, pepperkaker. Er det kardemommeby det heter? Hakkebakkeskogen, ja. Hakkebakkeskogen. Klatremus. Nikkel pepperkake, baker, baker, pepperkake. Her har vi en. Når en pepperkake baker, baker, pepperkake, tar han først en stykke grinde på en kilo margarin. Og vi griter spetter smørre, og det neste han må gjøre. Hvis dere begynner å øve i dag, så kanskje dere lærer dere oppskriften til neste jul. Vennlig hilsen, Thomas Hansen. PST, ha en fin dag. Jeg vil samtidig oppfordre alle andre mennesker i hele verden til å hjelpe meg å tipse PST da. Fordi at de har bedt oss om tips da. Så alle mulige gode tips du har, for eksempel hvordan reparere, hvordan lappe en sykkel som har punktert og sånn. Alle sånne tips vil de tydeligvis ha. Her har du e-postadressen MS. Den er post@pst.politiet.no. Synes jo egentlig nesten det er litt dårlig gjort at de ikke skriver politiet da, men det er noe så da. Og nå sender jeg den inn da til PST da. Sånn. Hurra! Spis mer kake. Og med smør og sukker skulle ta meg opp. God jul!